ny viral. En 11-åring jodla på Walmart, og nå, millions of views later, he's on the Ellen Show. Og jeg er misunnelig som vanlig, se på der. Selvfølgelig. So when did you start yodeling? The first song I tried to sing was Long Gone Lonesome Blues. Mm-hmm. Who sings that? Hank Williams Sr. And that's your favorite singer? Mm-hmm. Yeah. And your grandfather yodels, right? Mm-hmm. And is he a good yodeler as well? No. Sorry about that, Grandpa. Yeah. We'll edit that out, okay? Nobody will ever see that. So, and you sing, I saw you singing at Walmart. Do you always sing at Walmart? Yeah. How come? Well, because that's the only store we've got. Uh-huh. Daddy, such a beautiful dream. I hate to think it all over. I lost my heart, it seems. I've grown so used to you somehow. Lord, I'm nobody's sugar daddy now. And I'm lonesome. I got lovesick blues. Åh, jodel! Men så flink da. Det er veldig flink til det, altså. Men Vegard, forklarer en gammel mann som er selv med HM-briller uten styrke, ja, hva dette betyr. Jeg er jo litt... Jeg får det ikke, jeg skjønner ikke hvorfor det går viralt. Jeg skjønner det ikke helt jævlig, for når jeg først så det at det poppet opp så jævlig mange ganger i feeden min på Instagram og Facebook og alt mulig rart, så var jeg sånn her, hva er det her for noe? Men så er det et eller annet ved det, at det er litt sånn fascinering, litt sånn litt av elverling som driver og jodler. Så jeg har sett på det 1000 ganger, jeg har vært at jeg var nesten litt gæren, jeg var nesten, inn, var nesten litt avhengig av å se på det jodlegreiene. Men det er litt tungt å tenke på, Vegard, at du prøver jo veldig hardt å make it big in America og Sverige og det som er, og så stiller en 11-åring seg på Walmart, jodler og bare, buff, så er det kjempesendes. Er det mulig? Det er liksom sånn at det er så mye som går viralt, så tenker jeg bare sånn, hva blir det neste? Så blir det selvfølgelig en sånn litt av tynn 11-åring som står og jodler mellom butikkhyllene. Gikk jo litt viralt når du tok strikken opp sammen med funkegyne på trening, da. Ja, men gikk jo ikke nok viralt. Det her snakker vi at jeg skal få 50 million views. Og skal på Ellen Show og sier sånn, vise Ellen hvordan du tar face-strikken opp du, med... Du, jeg har tenkt på jævlig mange ganger, hva skal jeg si, og som jeg sitter her i sofaen med Ellen og bare sånn der, so we went viral, skal jeg bare være sånn, yeah, I know. I've always knew this would happen since the day I was born, Ellen. Det kommer sikkert til å skje en gang. Mm. Ja. Jeg tror konklusjonen er at han er veldig søt, og så vil jeg helt til slutt høre deg jodle. And on a crank and at ooh. You can do it. Nei. And they're gonna say that at ooh. Ooh. Nei. Nå orker vi ikke mer.